Ja, god morgen. Ja. Jeg sitter her og hører litt på radio, jeg. Det pleier jo alltid å gjøre om morgenen. Men noen ganger så hakker lyden på NRK sin nettradio noe alldeles forferdelig. Og det gjorde det i går. Så jeg må rett og slett be om unnskyldning til Pose Jensen. Det var ikke Pose Jensen som hadde kommet med dette her forslaget om å brandskatte boligene, øke takstgrunnlaget fra 20 til 80%. Det var et utvalg nedsatt av den der forrige supperådet av de der rødgrønne. De er det som har kommet med, satt ned det utvalget som nå i går foreslår at grunnlaget for eiendomsbeskatningen skal økes ifra 20% av eiendommens takst til 80%. Og Pose Jensen, hun gikk imot det. Sånn var det. Det hakte på lyden i går, så jeg må rett og slett rette opp det. Jeg skal ikke si noe som er direkte feil. Jeg kan godt si ting som er usaklige, men ikke direkte feil. Ellers så tenkte jeg skulle snakke litt om ferger i dag. Om rederi og... Ja, jeg har jo erfaring som reder selv, visste du det? Fra rederiet Dykkertransport AS. Ja, navnet på firmaen sier jo hva det driver med, så... Kan du se litt av det på YouTube? Bare søk på Dyre86. Dyre86, så finner du... Jeg skal ikke si at det er litt av virksomheten til firma, da, men du kan i hvert fall se båten som firmaen disponerte. Det er jo litt annerledes. Rederivirksomheten Deg Arbeid hadde tenkt å starte med, da, for han er jo, holdt på å si, ikke helt riktig. Jo, det er akkurat det han er, det er ganske riktig. Gabriel er vel faktisk enormt riktig, om du skal si det sånn. Men han er frisk, han våge det som ingen andre våge, og rett og slett prøve å starte opp i en ferdigvirksomhet mellom Hanstholm og Egersund. Det er jo en fornøyelse for alle oss som bor i Europa. I min barndom så gikk det jo båt til Cuxhaven. Kom du forbi hele dritten? Men du vet, når man har blitt voksne og har bruk for sånne båter, så har de jo lagt det ned. Og det gikk jo også båt til Amsterdam før i tiden, men den også er lagt ned. Hvis noen andre som ikke kom fra Stavanger skulle se dette her, så må jeg si at båten gikk altså fra Stavanger til Cuxhaven, og fra Stavanger til Amsterdam. Og da var du forbi hele dritten omtrent, altså når du skulle sørover til Europa. Men i dag så... Må du helt så langt nord i Danmark du kan komme omtrent? Ja, ja, det er en sandbanke litt lengre nord da, altså, men... Det er rett og slett ikke noe liv å dra til Hirtshals. Når du har Hanstholm, så ligger så mye lengre sør, korte ned kjøretiden og... Ja, alt er jo bare fordeler med ferger fra Norge til Hanstholm. Dessuten... Går båten ifra Egersund, så slipper du å kjøre helt til Kristiansand. Går båten ifra Risavika, sier du. Altså, hvor mange timer har du lyst til å være ombord i en sånn drittferie? Altså, ferger er ikke noe du tar for fornøyelsens skyld. Det er noe du tar for å komme fortest mulig fram. Du må ta ferger. Altså, det er ikke noen sånn fergefetosister altså, som skal starte dette her. Det er realister som... Vet at ferger er ikke det kjekkeste i verden, men det er helt nødvendig. Så vi trenger den fergen fra Hanstholm til Egersund. Så går det jo heller ikke båt til Newcastle lengre. Og det har også Gabriel tenkt å ordne opp. For det skal også gå båt fra England til Egersund. Og da får vi den muligheten som vi hadde før i tiden. Før i tiden så kunne vi ta bilen med båten over til Newcastle med Fjordline. Så kunne vi kjøre ned til Santander, så kunne vi ta båten... Nei, kjøre ned til Santander, sier jeg. Vi kunne ta båten til Santander. Måtte kjøre ned til
ja, plass i Sør-England, jeg husker ikke helt kort. Det var omtrent, det var vel der så den her Titanic gikk ut ifra. Titanic, den skal vi høre litt på siden. Ja. Jeg tror det. I hvert fall Sør-England, der gikk der båt, eller går båt til Santander. Da slipper du å kjøre gjennom hele det landet forbannet drittlandet som heter Frankrike. Det der syke politiet og syke tollerne de har der, som driver og kruser rundt på veien og... Ja, nei, Frankrike et farlig land å være i. Nei, jeg må si, jeg har veldig stor tro på disse Gabriel sine planer. Jeg var jo en tur og besøkte han for et par måneder siden. Og nei, det ser seriøst ut. Det ser, ja, og i Hanstholm kan du tro at interessen for dette er stor. Hanstholm er jo... Jeg skal ikke si at det er bankerupt, at det ikke går ferie lenger, men du ser på hele Hanstholm at de trenger denne ferien. Skal vi ta så se hva Aftenbladet skrev i går? De skrev jo litt sånn positivt, men de skrev også litt negativt. Men egentlig så var det mest av alt en positiv artikkel. Bare les den, så skal vi komme tilbake til den artikkelen. Ja, det var altså Aftenbladet i går det. Og som du ser så har de tatt det litt sånn humoristisk og sånt i Egersund. Og, ja, det er jo for så vidt ikke noen grunn til å ikke ta det med humor, for det er jo veldig positivt. De kjenner ikke Gabriel. Gabriel kan få til de utroligste ting. Jeg har tro på prosjektet. Jeg har det. Hvis noen får dette til, så er det Gabriel. Så med det så har jeg bare lyst til å si lykke til Gabriel, og så må det ikke gå sånn som de gjorde med Titanic. Det började som en skakning på nedre däck. Det fyllde oss väl mer häpnad än skräck. Vi förstod inte riktigt orsaken
till att fartyget sprungit läck. Man hade sagt oss att detta var världens modernaste osänkbara skepp. Jag tog vårt foto av barnen, mina smycken och min hatt. Du tog en tröja, du tänkte att havet är säkert kallt. När vi steg ut ur vår hytt och såg hur vattnet börjat strömma in, såg jag en tår, eller var det kanske en droppe vatten på din kind. Vi följde pilar som angav räddningsbåtens plats. Det var på översta däck, fast det egentligen var första klass. Vi var rätt många, men alla tog det ganska lugnt. Det var väl bara en herre från tredje klass som trängde sig lite dumt. Vi träffade en man som vi hälsat på förut. Han presenterade oss för sin dotter och sin fru. När vi kom upp på däck sa kaptenen att livbåten inte gick att få i sjön. Det var visst kedjorna till någon hissanordning som någon hade glömt. Vi gick till baren och fick ett gratis glas champagne. Och vi skålade för imperiet och för varann. Nu börjar skeppet att sjunka snabbare och dess lutning var ganska stor. Många hoppade i vattnet, men vi beslöt att stanna kvar ombord. Sen lämnar råttorna skeppet för att söka sig mot land. Men vi stod kvar där på däcket och höll varann i hand. Vi tänkte havet är allt för stort och kallt och vilt. Och i de båtar som satt i sjön fanns inte plats för en enda till. Sen spela fartygsorkestern närmare Gud till dig. Det kändes lite fånigt, men ändå rätt typiskt för just vår tid. Vi har förlorat den allra sista gnuttan hopp. Vi går till botten där vi står, men flaggan den går i topp. Bli med i den beste diskusjonen og beste chattegruppen på hele internett. Den finner du på ETV sitt eget nettverk. Adressen er utrolig lett. etv.com. Prøv den. etv.com. Norges beste chat.